Ja, særlig en kvinne som jeg virkelig beundrer, den spydspissen av en kvinne som kommer til å endre hele Norge med sitt dype politiske innhold. Hun har virkelig endret kurs, og nå har hun virkelig tatt ord og handling I bruk. Dette blir et stort øyeblikk. Vær så god, Niklas. Takk og lov vi har klart å finne En klok og skrivefør og modig kvinne En som media Norge trygt I ryggen Som stiller Kygo og ha I skyggen Hun tør å snakke høyt der andre tier Så 110% for alt hun sier Hun deler revst av sin ekspertise Og setter dagsorden Sofie Lise Ja, all kritikk kan du legge hjemme For dama har en spiss med en viktig stemme Hun slår et viktig slag for kvinnesaken Hun går på blogg og vårt så kler seg naken Ja, onde tunger sa det var nudisme Men de så feil for det var feminisme Og silikon må man faktisk vise Skal kvinner høre, sa Sofie Lise Yes, for jeg veldig ukomfortabel Så angrer jeg veldig på klesvalget mitt I dag Som dere ser, BH-struppen vises Så det ser utrolig... Ja, jeg hater når BH-struppen vises, jeg vet ikke hva det andre vet at jenter bruker BH, men det ser helt jævlig ut når de struppen vises. Ja, VGNO hyller prestasjon. Hun vipper fotballfruen ned fra tronen. Hun tar opp temaer som virkelig fenger. Men sånne standpunkt koster selvsagt penger. En dose botox kan jo aldri skade. Men du må passe deg for sjokolade. For palmeolje skikkelig krise. Det har hun hørt et sted, Sofie Elise. Ja, du må bygge en karriere Hvis det bloggstjerne du vil være Og aller helst bør du ikke spise Hvis du vil bli som Sofie Elise Hvis du vil se ut som Sofie Elise Og jeg får ikke av meg kjolen igjen Fordi, helt ærlig, jeg forstår guppa Det var et helvete å få på kjolen Jeg orker seriøst ikke ta den av igjen Så da får du bli sånn som det nå Hun lei dem som bare klager De har ikke skjønt at hun har tøffe dager Hun tester 1000 levestift I året Og da blir leppene forferdelig såre Hun tar solarium, drikker vin og jogger Ja, det grusom slit å være blogger Og neste dag skjer I reprise Ja, det tøft å være Sofie Elise Ja, hun ble skjenket en viktig gave Nå har hun faktisk nesten lært å stave Det utrolig mange ting som frister Å bli modell eller justisminister Neste uke klær hun seg faktisk naken. En vakker støtte til flyktningssaken. Og dette her var min lille vise. Min store hylles til Sofie Elise. Jeg like klok som Jon Arne Riise. Hurra for Norge og Sofie Elise.